Hei, hei. Yes. Sykkeldekket. Hvis man skal fikse på sykkeldekket. Det er ikke automatikk på denne, nei. Det er en dårlig system. Og dette kan jeg tullballe her. Men jeg skal gjøre så godt på dette. Ja, dette var behagelig. Det er sånn. Denne skal tas her sånn. Og så push ut. Så får man opp dekket selv. Og så skal man ta tak. Og så opp så at man får slangen også ut. Det gjør disse. Og hvis man skal gjøre noe med mi. Som for eksempel med en gammel sykkel, bremsesystem eller noe sånt. På den gamle sykkelen. Disse her sånn. Jeg kan ta den nest største da. Her sånn. Og så vei, altså der. Så får du løsnet hele. På begge sider. Og så tar du den av. Og så går du over. Og så den. Det er til at det skal stemme veieren til venstre. Gjør jeg det, så kommer jeg helt sikkert til å få litt plunder da. Med at jeg får den på igjen. Mens på den, så er det mye lettere å gjøre det. Men, det er et dilemma med denne sykkelen her da. For det er med sånn lås, sånn gammelt system med sånn låsemekanisme på mutteren. Og da får jeg ikke den, kan ingenting. Og jeg skjønner ikke helt hvordan jeg skal forhandles heller. Så den får jeg ikke gjort så veldig mye med da. Men, man kan jo ikke denne. Bare for å se om denne passer, da. Ja. Og så, motsatt side. Nei. Ja, selvfølgelig. Kan du gjøre sånn, da. Nei. Dette funket ikke. Nei. Det var dårlig. Men denne sykkelen er jo gammel også, da. Så. Jeg har en følelse av at denne har blitt ødelagt innvendig, altså. Ser jeg bare på tuppene, så er jeg jo helt bortkastet egentlig, men ja. Det er gammel sykkel, så hva er det med da? Åh, å få sola rundt på meg, det er deilig. Det er veldig, veldig uvarmt. Det er varmt. Da vil man helst slappe av i sola. Men når det er så god og deilig vær, så da ser det ut som at jeg ble så å si ferdig med sykkelen. Da. For det er ikke mye som skal vises her sånn, altså. Og så er det denne. Det er denne som skifter ledd, da. Her sånn. For den skjer. Nei, for den. Hvilket gang er det på? Den er på tredje. Og så kan den gå ned til andre.
så til første. Og bak så er det fra syvende til første. Her sånn er den på den tyngste nå. Det er det tyngste. Det er det letteste. Den som er størst av tannhjul, det er den letteste. Mens den minste, det er den tyngste. Mens på den, så er det den største som er den tyngste. Mens den minste, det er den letteste. Det er foran. Det er to forskjellige systemer på det hele. Yes. Småting, småting, småting. Ja. Og for de som kanskje... Ja, de som ikke har så mye peiling på hvordan man justerer sete på en sykkel. Det vil jeg med glede vise. Ja, må bare flytte ut på deg, så... Ja, jeg tar sykkelen ned. Dette ble litt komplisert. Automatikk hadde vært fint å ha. På det neste. Men jeg får ta her sånn. Så vender man. Og så... velger man høyden selv. Hvor høyt setet på sykkelen skal være. Kan vende sånn. Hovedpoenget er nok høyden. Jeg ville hatt den sånn. Så kan man vende slik. Og da får man høyden på setet. Yes. Håper inderlig at denne videoen var nyttig. Så skal jeg lage en haug med såpebobler, eller videoer nå. Så det blir noe koselig. Hei hei.